Med spotpris betaler du markedspris for strøm. Markedsprisen varierer, og noen ganger kan den bli høyere enn forventet. Spot med forvaltning har som mål å kutte de høyeste pristoppene. Våre forvaltere kjenner markedet og jobber for å oppnå gode sikringspriser. Sikringspriser vil si at forvalterne kjøper strøm til en avtalt pris frem i tid, og kan på den måten oppnå priser som lavere enn spotpris. Spot med forvaltning ingen garanti mot høye strømpriser. Noen ganger kan prisen bli høyere enn markedspris, men aldri mer enn 12,5 øre per kilowattime. Historisk har denne avtalen gitt gode resultater. I 2021 var spot med forvaltning billigere enn spotpris i 11 av 12 måneder. Spot med forvaltning. Sammen kutter vi pristoppene.